Nå skal jeg vise dere en dobbel halvstikk. Det er en knute vi kan bruke når vi skal koble oss inn i sikringen mer, for eksempel på standplass. Klipp inn sånn som du vanligvis gjør. Tauet går langs med veggen, ut gjennom sikringen og bort til det som klatrer. Så tar du hånda di på andre siden av tauet her, med tommelen ned. Løfter hånda di opp, da vries hånda di automatisk. Og så skal vi klippe da tauet innpå igjen, på vanlig måte her. Og så strammer vi, og da strammer vi gjerne det tauet som går ned til bakken, til sikreren. Og så vil vi ha litt kort avstand tauet fra selen vår og bort til sikringen. For da har vi kontroll på sikringen når vi setter oss ned. Og det fine med en dobbelt halvstikk da, det er jo at den her er veldig lett å få av igjen karabinen da, om det er en vanlig karabiner her, eller om det er en låsekarabiner. Da er det stort sett bare å åpne den opp og få tauet av. Og nå er det jo ingen knute her som vi trenger å tre tilbake eller tre opp igjen i det hele tatt da. Så enkelt er det egentlig.